Hei, Kato er ifra iCaravan. Nå skal vi gå gjennom de grunnleggende tingene du må vite før du tar med en leiebil på tur. Alle leiebilene fra Challenger går på diesel. Da åpner man tanklokket her, bruker bilnøkkelen, åpner opp, fyller drivstoffet, lukker tanklokket med bilnøkkelen, og lukker. Bak førerdøren på bilen finner man det tekniske rommet. Inni her har vi vannpåfylling. Da åpner man lokket her, fyller ferskvann inn på ferskvannstanken på bilen. Her fyller man bare til det er fullt. Her kan man også slippe opp hvis man bare ønsker å ha halv tank med vann på bilen. Det står nærmere beskrevet på innsiden av døra. Bak denne luken finner vi sikringene våre og laderen. Borterst har vi 220 volt-sikringene, 12 volt-sikringene og laderen helt til venstre. Her kan man se at det lyser rødt at laderen er på. Ved siden av det tekniske rommet har man strøminntaket. Her kobler man seg på strøm for å lade bilen, men også for å kunne bruke 220 volts-kontaktene som er inne i bilen. Så kan man lade telefonen og PC-en sin. Da tar man den kontakten som ligger bak i lasterommet på bilen, stikker den inn her, da har man koblet på. Når man skal kjøre videre og skal koble av strømmen, så trykker man ned den blå bryteren vi har på venstre side, og trekker kontakten ut. Lukker luka godt. Det var det tekniske rommet. Rett under vanntanken, der man fyller på vann, ligger bunnproppen på vanntanken. Her stikker det ut et blått rør med en gul propp i. Hvis man skal tømme vanntanken helt, så må man trekke ut den gule proppen. Da vil vanntanken tømme seg for vann. Også hvis man har lyst til å fylle vanntanken, så må man putte i den gule proppen for at vannet ikke skal renne ut igjen. Varmtvannstanken på leiebilene har en frostkontroll. Det vil si at hvis det blir under 5 grader inne i leiebilen ved vanntanken, så vil han slippe ut varmtvannet automatisk. Derfor er det viktig å påse at frostkontrollen er stengt også før man fyller varmtvann på tanken. Måten man sjekker det på er at man ser på den bryteren på toppen av frostkontrollen. Den skal være tverrstilt med frostkontrollen, og den blå knappen skal være trykt inn. Da er frostkontrollen låst. Hvis man ønsker å slippe ut varmtvannet, eller at det blir kaldt og den slipper seg ut automatisk, så vrir bryteren seg langsgående med frostkontrollen, og den blå knappen spretter ut. Da renner alt varmtvannet ut av bilen. Når man bruker vann inne i bilen til for eksempel oppvask etc., havner dette i en spillvannstank under bilen. Rett bak høyre bakhjul finner vi dette symbolet. Det indikerer hvor man tømmer spillvannstanken. Ser du også dette symbolet langs veien, vil det si at det er en tømmestasjon for spillvann. Under her finner vi et håndtak som vi trekker ut for å åpne opp spillvannstanken og slippe ut vannet. Når man er ferdig å slippe ut, så dytter man bare det håndtaket inn for å stenge spillvannstanken igjen. Når man har brukt toalettet i leiebilen en stund, har det en tendens til å bli fullt. Nå skal jeg vise dere hvordan man tømmer toalettanken på leiebilen. Da tar man den lille nøkkelen på nøkkelknippet, låser opp, lukker opp luken, så tar man håndtaket opp og trekker kassetten ut. Det er veldig viktig at du påser at toalettet er lukket inne før du tar ut kassetten. Når man skal tømme tanken, så kan man også benytte seg av et håndtak her for å trekke med seg kassetten hvis det er et lengre stykke til tømmestasjonen. Når man kommer fram til tømmestasjonen, så åpner man opp røret på enden, trykker inn den lille oransje knappen på motsatt side av
kassetten for å få luft inn i tanken og tømmer innholdet. Når man er ferdig å tømme, så skrur man på igjen lokket. Setter inn kassetten og påser at den er fast. Lukker luken. Låser. Så går man inn og putter en ny toaletttablett inn i toalettanken innifra. Når vi skal bruke gass i bilen, må vi åpne gassflaska. Den finner vi inne i gassluka, som ligger rett bak passasjerdøra på bilen. Da tar vi igjen, bruker den lille nøkkelen på nøkkelknippet. Åpner luken. Der finner vi gassflaska. I denne bilen står det en industriflaske. Den åpner vi med å vri mot klokka. Til den er åpen. Trykker inn den grønne knappen her i 3-4 sekunder. Da har vi gass inn i bilen. Når vi igjen da skal kjøre og ønsker å stenge flasken når vi begynner å kjøre, så vrir vi gassflaska med klokka til den er stengt, sjekker at den er ordentlig lukka. Da er gassflaska stengt. Vi lukker luka på samme måte, vrir rundt, låser og trykker inn. Da er gassflaska stengt. Da kan vi ta oss en tur inn i bilen og se på de tekniske detaljene der. Nå skal vi se nærmere på hovedpanelet i en Challenger bobil. Øverst fra venstre finner vi hovedstrømsbryteren. Denne bryteren må være på under hele turen. Denne bryteren må også være på for at batteriene på bilen skal kunne ta lading. Knapp nummer 2 fra venstre er hovedlysbryteren. Skrur man denne på, kan man skru av og på lysene med hver enkelt bryter rundt i bilen. Knapp nummer 3 fra venstre er vannpumpa. Skrur vi denne på, kan vi benytte vann i kran, på kjøkken, dusj, også på bad. Hvis man hører at vannpumpa går uten at man bruker vann, må man skru denne knappen av med en gang og sjekke hvorfor vannpumpa går. Mest sannsynlig så er man fri for vann på tankene. Knapp nummer 4 er utelys. Er bilen utstyrt med utelys, kan vi skru dette enkelt av og på med denne knappen. På nederste rad finner vi 3 indikasjonsbrytere. Den første er for bodelsbatteriet. Trykker vi denne inn, vil vi få en markering med rødt, gult og grønt lys etter hvor mye batteri vi har på bilen. Her bør det lyse grønt hele tiden, og går denne ned mot oransje, bør man finne et sted å lade bilen, eventuelt ta seg en kjøretur. Knapp nummer 2 nede fra venstre er bilbatteriet. Her vil det mest sannsynlig lyse grønt hele tiden, men går denne ned mot oransje, bør man også lade bilen, eventuelt ta seg en kjøretur. Knapp nummer 3 nede fra venstre er vanntanken. Her på denne bilen har vi 120 liters vanntank, og med enkel prosentregning kan vi se hvor mye vann vi har igjen på tanken. Ellers på høyre siden har vi 2 indikasjoner. Den nederste stikkontakten er for å indikere at vi har 220 volt koblet til bilen. Indikasjonen over er hvis vi starter bilen, og bilbatteriet og bodelsbatteriet lader, vil det lyse grønt ved siden av denne. Hvis det ikke lyser grønt, må man kanskje sjekke sikringene sine. På venstre side finner vi et lite tegn for spillevannstanken. Lyser dette rødt, er spillevannstanken full, og vi må gå ut og tømme denne. Over finner vi ferskvannstanken. Hvis denne lyser, vil det si at ferskvannstanken vår er tom. Nå skal vi se nærmere på panelet som styrer sentralvarmeanlegget i denne bilen. Vi skrur på panelet med å trykke inn den runde bryteren i midten. Da vil det begynne å blinke på en bobil med et temperaturmåler. Hvis vi trykker en gang til på den runde knappen, går vi inn her og kan regulere innetemperaturen i bilen. Når vi har funnet den temperaturen vi vil ha, for eksempel 20 grader, trykker vi igjen på den runde knappen for å bekrefte det. Da vil det komme en flamme på øversiden av den svarte streken,
som indikerer at vi nå har satt på varme. Hvis vi vrir oss videre til neste, som er vann med en temperaturmåler inni, og trykker oss inn der, kan vi regulere varmt vann i bilen. Her kan vi velge mellom Eco eller Hot. Hvis man for eksempel skal ta seg en dusj, så anbefaler jeg at vi setter den på Hot. Hvis ikke, bare for oppvask og ren håndhygiene, er det nok med Eco. Vi bekrefter også her ved å trykke på den runde knappen. Videre til høyre kommer det en gassflaske og 2 lynnedslag. Her kan vi regulere hva slags kilde til oppvarmingen vi ønsker. Fuel, det vil si at bilen bruker diesel fra tanken på å varme opp luften i bilen, også varmtvannet. Vrir vi til høyre så har vi Mix 1, som vil si diesel og 1 kW strøm hvis vi er koblet på 220 volt. Mix 2 vil si diesel og 220 volt, 2 kW. Eller vi kan kjøre den på ren elektrisitet, 1 kW eller 2 kW. Nå ønsker vi å sette den på diesel og bekrefter med å trykke på den runde knappen. Det er egentlig alt du trenger å vite om panelet. Hvis du nå ønsker å endre temperatur inne i bilen, så kan du enkelt gå inn og vri på bryteren etter hva slags temperatur du vil ha, og bekrefte med å trykke på den runde knappen. Vi anbefaler at du har noe varme i bilen til enhver tid. Hvis man får opp en trekant nede i midten, som også indikerer en feilkode, er det mest sannsynlig følgende feil. Man kan enten være fri for drivstoff, man kan ha for lite strøm på bilen, da kan det være lurt å prøve å starte bilen, eventuelt koble seg til 220 volt. Når man har funnet ut hva eventuelt feilen kan være, går man helt ned på linjen til skiftenøkkelen, vrir oss helt til høyre til reset og bekrefter der. Da vil denne starte opp på nytt, og feilkoden mest sannsynlig være borte. Nå skal vi se nærmere på hvordan kjøleskapet virker. Vi skrur kjøleskapet på med den svarte bryteren helt til venstre. Den første knappen vi får i displayet er kilden til kjøleskapet. Her kan vi velge mellom 220 volt, bilbatteriet, bilgeneratoren. Denne funksjonen fungerer kun når bilen er i gang. Gass, da må man gå ut først og åpne gassflasken før man setter kjøleskapet på gass. Hvis kjøleskapet har en A, som dette, velger kjøleskapet kilde automatisk. Da vil den ta det som er mest tilgjengelig. Hvis man ikke har en A, må man gå fysisk manuelt inn og velge kilde og bytte kilde når man stopper og når man kjører. Neste knapp velger man styrke på kjøleskapet. Her kan vi velge styrke fra 1 til 5, hvor 5 er kaldest. Det skal til enhver tid være et lite grønt lys i av- og påbryteren. Hvis dette blir rødt, eller at det begynner å blinke i displayet, må vi kanskje finne en annen kilde. Vi skrur kjøleskapet av på samme knapp som vi skrudde kjøleskapet på. Når man skal begynne å bruke toalettet, eller har tømt det, så må man ta en pose med kjemikalier, åpne toalettet, putte posen opp i tanken, og fylle på 1 liter vann, og lukke tanken. Da er toalettet klart til bruk. Når man bruker toalettet, så åpner man selvfølgelig opp lokket, åpner spjellet på undersiden her, gjør det man skal gjøre, spyler med den blå knappen på veggen, og lukker spjellet igjen. Det er et lite lys her, som vil lyse rødt når toalettet er fullt og det bør tømmes. Jeg anbefaler alltid å tømme toalettet før lyset kommer på. Når man skal starte kjøreturen er det et par punkter det er veldig viktig å sjekke. Sjekk at alle skaper er igjen, at alle skuffer er låst på kjøkken, på bad. Man går også og sjekker at alle vinduer er lukket igjen, og takluker. Sjekk godt med sveiva at takluka er igjen. Kontroller at alle skyvedører i bilen er låst med borrelås, samt dusjdører. Skru eventuelt av lys, sånn at du ikke får det i speilet når du kjører. Og da er det bare å sette seg bak rattet og tute i vei.